Jag ska snacka om Curl som sagt. Och det blir en blandning av lite slides som är på engelsk nu, även om jag tänkte hålla presentationen på norsk. Det är bara för att jag redan hade ett för eller några slides som var på engelsk. Jag hade precis skrivit så mycket om. Ja. Och är det någon här som inte har brukt varken Subversion eller CVS eller den typen av ting? Så alla, ja. Så det, men jag har brukt versionskontroll i det hela fallet. Nej, men okej, det blir en liten, det känns säkert att gå lite fort i svängarna då för enkelt, men det får man bara, leva med. Ja. Så jag tror jag bara satt igång och jag går rätt på någon kommando som jag kan bruka. Ja, en ting som är grejt med Mercurial, kommandoen heter HG. Och det tränger egentligen inte något uppsätt för att komma igång med versionskontroll. Om du bara ska ha versionera något lokalt. Så här är egentligen de väldigt basiska kommandona för det. Init, add, status, commit, diff, remove, ja, och log. Så istället för att snacka om det så tänkte jag bara visa lite. Så hvis jag lagar ett direktiv här. Kan jag laga ett direktorn här som heter test. Så kan jag för exempel laga filer. Hello world, det är fint alltid. Okej. Okay. Så ska jag börja versionera ting här. Jag skriver bara HG init. Och så kan jag för exempel, nu har jag ett litet repository här. Normalt sett så är ett repository i andra versionskontrollsystem så är det kanske vant till att repository är något som lever på en server och som du måste connecta till. I Mercurial så är ett repository, du har alltid ett repository när du jobbar. Så hvis jag nu tar status här så får jag bara upp att den har filer som man inte känner till. Okej, okay, hvis jag nu tar en logg så ser jag ingenting. Jag har ingen, jag har ett tomt repository. Där kan jag se att jag ser på alla filerna som är här. Det är att det kommit ett .hg-direktory här. Där har jag någon fil i sig, det är inte så nöje vad som är där egentligen, men det är där själva repositoriet. Så det är där när jag börjar att laga olika versioner så lägger det en slags databas där. Okej. Okay. Låt mig checka in ett annat här, då man först add på den filen som jag nettopp lagt där. Så kan jag ta status igen. ST fokuserar på status. Då ser jag att det är fil som jag har lagt till där. Men jag har fortsatt ingen versionshistoria här. Så hvis jag tar log, så är den tom. Så det jag måste göra är att ta en commit. Och selvfølgelig skriva CI, så gör jag alla då. Där. Nu ser du, nu har jag faktiskt en historia här som består av ett change set. Så den första HG-loggen, den har egentligen en diff. Kan du se vad det har låg i filer på en eller har du det? Den första, ja. Nej, alltså. Ja, då, det är egentligen bara status. Den visar kalla filer det gjort ändringar på egentligen. Alltså den slags diff och, men det blir en diff glömde jag här. Men jag kan göra en ändring så kan jag visa forskjellen på status och diff. Ja. Ja. Men det är diff och diff förklarar detaljerna i vad som kommer att ändra det. Status, den visar bara vad som ändrar sig. Och det här är för de som brukar Subversion så är det väldigt likt och egentligen CVS tror jag. Det vill säga M betyder att det är gjort ändringar i fil som är där. Den AM så var där så jag lade tillbaka lite. Så hvis du kör en annan fil så vill du köra på en... Ja. Så vill jag få ett spörsmåltegn här för det är en fil som man inte känner till. Ja. Så kan jag bara få en liten historia så kan jag skriva ett eller annat i den också. Så mycket bättre att skriva egentligen. Sån.
ta og... Jeg kan egentlig bare ta og skrive etter den også, sånn at jeg får to endringer. Så kan jeg ta... Ja. Pluss litt ekstra, litt så nøye hva jeg skriver i meldingen akkurat nå, tror jeg. Captain Obvious der, altså. Ja. ok. Noe mer her. Remove trykket jeg ikke viser. Da har jeg vel egentlig vist de basiskommandene her. Så dette her med lokal versjonskontroll, det er egentlig, det kan være ganske praktisk i seg selv hvis du for eksempel skal ja, du har et direktory med noen konfigurasjonsfiler eller et eller annet, som du bare har lyst til å gjøre endringer på uten å hele tiden kopiere til backup-filer. Det er ikke det går på DSS. Ja, typisk. Egentlig. Men ok, så det er, det er lokal versjonskontroll. Ikke så mye mer å si om den egentlig. Så det er veldig lett å komme i gang med egentlig. Så tenkte jeg å si litt om konfigurasjonen her. Som du ser så tror jeg til og med Windows her, for de som bruker sånne sære produktsystem. På Unix er det selvfølgelig der i hjemmekatalogen, .hgrc. Ting som en vil konfigurere. Som default så får du vel da just den brukernavnet som du er logget inn som i commit-meldingene og loggen og type ting. En annen ting som nesten alle som har brukt Mercurial i litt av stunden vil gjøre er å enable diverse extensions. Da kommer jeg litt tilbake til hvert. Du har type hooks på forskjellige ting som jeg egentlig ikke har tenkt å snakke så mye om. Ja, og så i tillegg så kan du ha en, det er litt kjekt å vite at du kan ha en HGRC, altså en konfigurasjonsfil, i hvert repository som har settings i tillegg til den globale, eller den brukerspesifikke. Jeg tenkte nett å vise hva jeg har i min lokale HGRC her. Ja, jeg har bare brukernavn pluss et par extensions. Og det ser kanskje litt rart ut, den syntaksen for extension her, sier det er lik ingenting. Det betyr egentlig bare at extensions, at det er en del extensions som er innebygd i Mercurial. Men ikke var det som at jeg har en sti til en Python-fil her, typisk, på høyre siden av de. Men altså, de er innebygget, men du må slå dem på? Ja, du må slå dem på for å aktivere dem, men de er distribuert med Mercurial, det var det rett og slett. Mercurial, der kommer jo HG rett inn. HG, Mercurial, HG er, ja, det kjemiske symbolet. Det kjemiske, ja. Kviksel, Mercurial er jo kviksel, og HG er kjemiske symbolet. Men også, ja, de har jo brutt denne fantastiske konvensjonen med å ha tre bokstav for gruppe, men det er greit nok å si det er kortere, så skal de få lov til det. Ok. Nå begynner jeg å komme inn på det som, altså Mercurial er et distribuert versjonskontrollsystem. Nå begynner jeg å komme litt inn på hva det vil si. Og det er to kommandoer som er veldig basis for det som gjør det distribuert, og det er clone og serve. Clone da betyr egentlig å kopiere et helt repository. Og serve, det er en kommando som kan brukes for å gjøre det tilgjengelig via nettet og via HTTP. Jeg kan egentlig bare begynne med å demo det veldig fort. Jeg kan begynne med clone, egentlig. Hvis jeg tar en... Nå er det testdirektory her. Det er jo både et repository og et working directory. Så gjør det et repository, så kan jeg klone det. Clone, test, og så kan jeg kalle den for test 2, for å være original. Så da går jeg inn i test 2 her, så har jeg de samme filene som jeg hadde i de andre, og du har i tillegg selvfølgelig en .hg her, med diverse filer. Vil den HGRC-filen følt med? Nei, det vil jeg faktisk ikke. Nei, for den er brukerorientert. Ja, den er ikke sjekket inn i repositoriet. Det er antageligvis en bra ting, men det er av og til du skulle ønske at du hadde deler av den med, da. Så det er liksom både og. Så den ble oppdatert
Ja, da kan jeg forresten vise meg en gang. Jeg kan vise hva som i den. Jeg tenkte å vente litt med den, men siden jeg har nevnt, så... Da du har her da jeg har fått ned den, faktisk bare en sti til hvor den har vært klonet ifra. Da kommer jeg litt tilbake til, tror jeg. Test. Så kan jeg prøve surf. Ok. Den så ikke ut til å gjøre noe særlig. Den står bare der og henger. Så her har jeg... Her har jeg repositoriet tilgjengelig via HTTP. En ting er at jeg kan browse det her, det er jo litt greit. En annen ting er at jeg kan klone det via HTTP. Da vil jeg åpne en ny terminal her. Da kan jeg for eksempel ta clone. Så skal jeg være veldig original, hva er den for test 3? Nå har han lagt en klon over den på over HTTP, da kunne det selvfølgelig vært i frøyermaskinen. Nå har jeg samme filene her, og hvis jeg ser på HGRC der, så ser du at den nå har en sti som en HTTP. Ja. Jo. Ok. Selvfølgelig, normalt sett så vil du jo ikke skrive HG-serve hver gang du skal serve noe ut, så du har typisk integrasjon med Apache og forskjellig. Da kan jeg ikke nok om til å uttale meg heller, til å si noe om egentlig, men jeg tror det er ganske lett å sette opp. Jeg tror du har en plugin, men jeg mener meg kan det egentlig ikke. Nei, det har du sikkert rett i. Men jeg tror det er noe bedre integrasjon enn å få seg sånn. Men jeg har ikke egentlig satt det opp selv, så... Ok. Så kommer jeg til det som egentlig blir distribuert her, altså det som der du sender data til og fra en server. Ok. Det blir kalt for pull og push. Pull betyr hent. Endringer fra en server. Push er for ditte endringer til en server, som navnet til seg. Du har også noe som er veldig greit å vite, er at du også har kommandoer for å se hva som er tilgjengelig til og fra den serveren som du har klonet ifra, typisk. Så da kan jeg fort demo her. Nå har vi to working directories. La meg begynne med å gå inn i den sånn. Hvis jeg nå bare lager en endring her igjen. File 2 for eksempel. Skal jeg skrive world her også, for å ikke være original. Sånn. Det er viktig å skrive gode commit-meldinger selvfølgelig. Hvis jeg nå tar out, som er outgoing. Altså, jeg kan først ta logs selvfølgelig der for å vise. Her ser du de tre endringene som jeg har i det repositoriet her. Hvis jeg tar out, så sammenligner han med, han skriver hvor repositoriet han sammenligner med er her. Så finner han ut at her er det en inngående melding, eller en utgående melding. Hvis jeg skriver inn, så får jeg vel ingenting. Det er ikke noen endringer der. Så kan jeg egentlig bare ta og pushe den. Så, nå skal den være i det andre repositoriet her også. Altså i den, det som jeg klonet ifra. La meg gå til det tredje i stedet for. Hvis jeg nå tar inn, så får jeg se hva som faktisk er på serveren som jeg ikke har. Og da får jeg dette av changesettet her. Slide igjen. Ja, jeg kan ta den kjapt og kan gjøre det. Hvis jeg tar pull så får jeg med meg denne endringen selvfølgelig. Men det vil si at når jeg bare tar pull så kommer han inn i repositoriet jeg har lokalt. Mens endringen her i filet, den er ikke kommet inn enda.
Men hvis han tar ett date, eller bare app, så skal han få med den endringen også. Dette her er jo for så vidt greit når du har en server og en bruker, men så er det for meg hva som skjer når du har... Altså, hva er mulighetene her når du har flere brukere? Jeg tenkte jeg skulle gi noen kjappe eksempler på ting som er vanskelig å få til når du ikke har et distribuert versjon for vårt system. For eksempel, du har en endring, og du har gjort noen endringer lokalt, men du tør ikke pushe litt til serveren enda for at du ikke er sikker på at alt funker. Men du har kanskje lyst til at noen andre brukere skal hjelpe deg med å teste, eller de har lyst på de endringene selv om de vet at de ikke er helt stabilt enda. Da kan du for eksempel, da kan du bare skrive HG-serve, og så kan de pulle ifra din lokale repository. Når du skriver pull, så kan du pull her. Ja, ok, nå er det litt vanskelig linjebrekking her, men greit nok. Du kan også gi en parameter her som jeg kaller repository du skal pulle ifra, så du trenger ikke pulle ifra den serveren som du kloner ifra. Godt spørsmål. Jeg tror egentlig ikke da. Det som er mulig er å klone deler av repositoriet, men, eller klone ifra et visst versjonsnummer, men da tror jeg du sliter litt med å pushe endringene tilbake igjen. Kanskje. Jeg er litt usikker på det. Så jeg ja. Men faktisk, erfaringen min er at det er, altså, Mercurial generelt er mye kjappere enn for eksempel Subversion, og den laster antageligvis ned mindre data også, men selvfølgelig, når historien blir enorm, så blir den enorm. Og da, du kloner stort sett, og du får med deg hele historien når du kloner. Og et problem er jo selvfølgelig også at hvis du først har sjekket inn en gigantisk binærfil, så er den der til all evighet i historien, selv om du skal slette, selv om du så sletter den igjen. Ting som i vårt firma så bruker vi BuildBot for å bygge ting, det har vi. Og der har du muligheten til å sette opp når du skal bygge et prosjekt på BuildBot, en sånn byggsystem som støtter Mercurial, så har du muligheten til å gi inn en URL til det prosjektet som du vil bygge. Og det er ingenting som stopper deg for å kjøre HG-serve og så sette den opp som et midlertidig prosjekt som bygger, bare for å sjekke at det bygger på alle plattformer, for eksempel. Eller å bare klone det til andre plattformer manuelt. Sånn at du jobber på forskjellige plattformer, og så vil du sjekke at den koden du nettopp har lokalt, men ikke har pushet enda, at den bygger på en annen plattform. Så det er praktisk av og til. Eller, en ting som er veldig gøy, er at når du har klonet repository, da kan du klone med deg på laptopen eller hva som helst, så kan du sitte og jobbe og sjekke inn lokalt. Så da sjekke inn og endringer som du vil ta vare på, selv om du ikke har tilgang til serveren, det er jo litt greit. Ok. Så kommer jeg til det som er, ting blir litt mer komplisert å forklare i hvert fall. Det er ikke så veldig vanskelig å jobbe med, men det er litt vanskelig å tenke seg alle mulighetene her. Og det er ja, samtidig utvikling for det. Sånn. Ok. Jeg har brukt ordet stream her i stedet for branch. Jeg tror de blir brukt litt om hverandre, men ordet branch er litt tvetydig i Mercurial, for at du har forskjellige ting som det uttrykket blir brukt for. Derfor så, for å unngå forvirring, så har jeg brukt ordet stream her. Jeg er usikker om det er faktisk standardord, eller bare noen få dokument som bruker det. Det er egentlig lettere å demonstrere når man snakker om det her, tror jeg. Så la meg egentlig bare hoppe rett på det
tilbake til kommandoen her. Hvis jeg gjør en endring i en av filene her. Akkurat sånne endringer som vi visste. Ja, veldig viktig med gode commit-meldinger. Jeg kan begynne med fur, så kan det bare etterpå. Sånn. Nå den på vei ut, og den kan jeg pushe, eller hva sier. Det kan jeg faktisk ikke, fordi at som default så får jeg ikke lov til å pushe via HTTP. Jeg må egentlig ha HTTPS for å få lov til å pushe. Og siden jeg ikke gidder å sette opp det nå, så tar jeg gjerne den kjappe løsningen. Så må jeg endre stien her. Sånn. Det skal gå helt fint, tror jeg. Sånn. Så kan jeg gå inn i andre repositoriet mitt her og gjøre en parallell endring. For nå har, jeg jo noen endringer som jeg ikke har hentet. Men i stedet for å hente den først nå, så tar jeg å... Ja, jeg kan ta fall 1 da. Så kan jeg slette det igjen. Sånn. Hva skjer nå hvis jeg for eksempel tar push? Så bare beskjed om at da får jeg ikke lov til. Eller hvis jeg kan faktisk ta force, men da har jeg gjort noe ganske stygt, som er å pushe til serveren før jeg merger. Og det får lov til altså? Det får lov, ja. Kan det, eller er det en hook som man kan skru på? Jeg tipper at det finnes en hook for det, men jeg har ikke sett det enda. Men jeg tror faktisk aldri... Jeg har sett noen gjøre da, for å si i praksis, men... Det er fordi de er snille. Ja, det er det. Men ok, la meg nå ta en pull i stedet for. Hva skjer du? Ok, nå skjedde det noe her. La meg tilbake til sliden, så jeg har noen eksempel på hva jeg skal gjøre her. Ja. Jeg har en kommando som heter heads. For det som skjer nå, det som har skjedd nå, er at jeg har to forskjellige streams, som jeg kaller det for, eller mini-branches. Og selv om de faktisk var i forskjellige, de endringene jeg har gjort, er i forskjellige filer. Var det ikke da? Tror ja. Det er samme fil. Egentlig spiller det ikke stor rolle, men, eller det spiller en rolle fordi jeg får konflikt hvis det ikke er det, men det hadde jeg tenkt å vente med, men... Så hvis jeg nå bare tar hglog her, så får jeg bare en liste her som ikke forteller meg så mye. Men du har en kommando, eller det er egentlig en extension. En av de som jeg hadde enablet heter graphlog. Og da får jeg kommandoen glog. Glog. Du ser ting her nå. Og her ser du hvordan historien ser ut nå. Nå har vært felles opp til change 2, og så har du en ting som er... Verdt å nevne er forresten at de tallene her, de hashene som virkelig identifiserer chainsetene, tallene her, de vil være forskjellige fra repository til repository. Rett og slett fordi at det er rekkefølgen de blir sjekket inn i lokalt, som betyr tallene eller noe, et eller annet gjennom. Så nå må jeg faktisk, nå har jeg to streams her, og jeg må faktisk joine dem, og det er ved hjelp av kommandoen merge, det blir gjort. Vi skal se hvordan historien blir med å ta en merge her. Ok. Nå står det heldigvis don't forget to commit her. Sånn merge jeg har. Og det som skjer er at jeg... Ja, sånn merge, ja. Sånn er det jo. Ok. Så nå ser du at det som har skjedd her er jo egentlig bare at jeg har en lokal forandring som jeg må sjekke inn. Og den sjekker jeg inn med den fantastiske... Commit-meldingen merged. Og hvis jeg nå tar glog igjen, så får jeg en fin graf her. Ja. Ja. Selv om det ikke var noen konflikt, og selv om endringene var i forskjellige filer, så måtte jeg nå merge, og det har litt med at
ja, det kan argumenteres for at det er en lur ting, fordi at selv om du har gjort to forskjellige forandringer i to forskjellige filer, så kan du få en kompileringsfeil som følge av det. Men det som er litt, jeg tror det er en litt mer grunnleggende sak som egentlig gjør at det er sånn i Mercurial. Det gjør at du kan, at Mercurial selv er i stand til å gjøre en del, altså de interne verktøyene i Mercurial er i stand til å finne ut litt diverse ting, uten at jeg kan detaljene i det. Men du har, jeg skal komme med ett eksempel senere. Men ok. Så nå har jeg altså hatt en parallell historie her. Det som jeg glemte å vise før jeg tok, når jeg fortsatt hadde to heads, det var jo at jeg kan gå tilbake i historien, men da kan jeg for så vidt like godt vise det nå. Jeg kunne gått til de forskjellige punktene her. Har jeg, de heter revisjon 3 og 4 i dette repositoriet, så jeg kan gå til den. Og så kunne jeg faktisk ha, hvis jeg ville, så kunne jeg ha fortsatt å jobbe her og sjekke inn. Sånn at jeg trenger ikke merge med en gang. Det er litt greit av og til. Nå er jeg på det nyeste igjen. Et par andre verktøy som er greie når du skal merge. Det er en extension som jeg bruker egentlig hele tiden. Det som har en øyeblant her. Et ting som irriterte meg når jeg begynte å bruke Mercurial er at du merger jo hele tiden når du jobber med andre. Og så måte så er det ikke noe interessant å merge, liksom. Du får ingen konflikter eller noe helst. Og da når du, hvis du bruker den fetch extension, så består den av en pull og en update til hvis det er nødvendig, og en merge hvis det er nødvendig, og en automatisk commit hvis det er, ja, hvis merging var nødvendig. Da vil man også si at du slipper å skrive inn dumme merged commit-meldinger hele tiden. Det er egentlig kanskje det viktigste på min del. Graphlog, den har jeg vist allerede. View er egentlig bare en basert på Git-K, tror jeg, så vidt jeg har forstått. Den har jeg enablet her allerede. Jeg får en fin liten graf. Den kan bli ganske svær når du har jobbet i stund. Ja, her ser vi sånn detaljer som at den her har to childs. Den her har to parents. Ja, den type ting. I tillegg så har du, nå har jeg vel en serve stående allerede, tror jeg. Den er også en graf her. Så. Det er også en bred måte å se grafen på. Ja, for Windows-brukere, jeg er usikker på om, jeg tror ikke det finnes noe helt tilsvarende tortoise for Unix-brukere, men det er ikke så aktuelt for dem. Litt om resolving av konflikter. Ja. Og det jeg egentlig kan begynne med å si er jo at faktisk å resolve en konflikt, det er ikke nødvendigvis lettere i noen versjonskontrollsystem. Altså det, hvis du har en komplisert konflikt, så er den komplisert, og da kommer du ikke under egentlig. Men det er noen ting som gjør det litt lettere i Mercurial enn for eksempel i Subversion. En ting er at den, som jeg ikke har skrevet på denne sliden, er at Mercurial har muligheten til å forstå filer som har, at filer har flyttet på seg eller blitt renamet. Det kommer litt tilbake til senere. Det vil si at hvis du faktisk har rename en fil, og så på en branch eller stream, og en annen har gjort en endring i den filen, så vil Mercurial skjønne den han mørder, sånn at du får ikke nye konflikter på grunn av det. Ja. Ellers er det egentlig bare litt tilsvarende i Subversion for de som har brukt det, bare litt andre kommandoer. Lage en konflikt her. Ja, jeg kan for eksempel ta vekk linje her igjen. Ta fu igjen. Så kan jeg pushe den. Så kan jeg gå i den andre.
hvis jeg nå tar en pull her. Ok. Nå har jeg to heads igjen. Jeg prøver merge. Så får jeg beskjed om at her var det konflikter. Hvis jeg nå hadde hatt konfigurert opp et grafisk... Ja. Ja, altså hvis jeg hadde konfigurert opp, eller hadde installert KDIF 3 eller et eller annet sånt, så hadde jeg fått den opp automatisk nå. Men ja, det er jo egentlig en smaksak hva en bruker. Jeg har begynt å like KDIF selv, men jeg har ikke egentlig tenkt å demonstrere det her, for jeg har ikke hatt tid til å sette det opp på den type ting. Det er sikkert ganske lett, egentlig. Men jeg kan se hva som skjer nå. Hvis jeg tar solved strek L, så får jeg liste over min arbeid. Det er solv. Så får jeg liste over status på de filene som det var konflikt i. U betyr her unresolved. Så kan jeg gå inn og manuelt resolve den konflikten. Så jeg egentlig bare velger hva jeg skal ta vare på her. Sånn bare sånn. Fortsatt er en unresolved, så jeg må eksplosivt si at den er resolver, og det gjør jeg med M for mark som resolved. Sånn. Og så den R for resolver. Så det er vel egentlig... Det er vel egentlig... Så den gjør med andre ikke som subversion, hvor at den, har på, at den beholder den gamle versjonen, den som du har laget, den, hvordan den ser ut fra server og så videre? Faktisk så tror jeg han gjorde det, men nå er de sikkert forsvunnet igjen, så jeg... Nei, den er årig, den er på maskinen sikkert når du committer. Ja, antageligvis. Jeg tror ikke de blir liggende der, nei. Jeg tror de forsvinner når du er ferdig, men jeg skal ikke garantere det. Hvis du tar på AG S-tema, så tror du på spørsmålet. Ja, det var det. Så ok, så nå bare tar... kommitter som blir solgt, så kan jeg se hva som skjer her. Nei, den er faktisk der fortsatt. Ja, som sagt, ja, for subversion-brukere så er det litt greit å huske på den strek M, for det som skjer hvis du glemmer den er at den begynner i forbindelse. Det vil si at hvis du har resolvet 5 filer av 10, og så skriver du bare... Ja, i hvert fall hvis du skriver bare HG Resolve uten fil i det hele tatt, så tror jeg faktisk kan begynne i forbindelse med på alt, så da mister du alle de endringene som du har lokalt eller et eller annet igjen. Så litt skummelt. Du måtte inkludere ordfilen. Ja. Det er jo ikke noe man har lyst til som du liker til å lage av. Ja, det er sant. Men jeg kommer tilbake til den HG Ignore-saken senere. Ok. En ting, en ting å legge merke til er at jeg kunne faktisk ikke committe noe før jeg har resolvet konflikten. Men det jeg kunne ha gjort var å gå til, i stedet for å merge, så kan jeg gå til en av de headene som jeg sa i sted, og så kan jeg committe videre på den. Sånn at hvis jeg har faktisk gjort det der så mye selv, så jeg vet ikke hvor relevant det faktisk er, men hvis jeg hadde hatt lyst til å gjøre kodeendringer for å gjøre mergingen lettere, så hadde det gått fint å sjekke det inkrementelt. Eller, hvis du har, hvis de stiene eller de streamene som du jobber med har mange chainsets, som de egentlig bør ha hvis en har jobbet, hvis en har sjekket inn små endringer i stedet for et gigantisk chainset, enkelt det er, så burde det ha gått an til å merge og være litt og litt også. Så det er noen ting som kan gjøre det litt lettere, selv om selve resolvingen når du først merger, den er egentlig ganske likt i alle versjonskontrollsystemer som sett. Du kan jo selvfølgelig, hvis du er vant med verktøy som KDIF 3, så kan du sikkert sette det opp i subversion også, så da blir det egentlig det samme, sånn sett. Så mye mer å si om resolving egentlig. Ja. Nå tenkte jeg å snakke litt om å kopiere og flytte filer.
det är lite relevant till merging då, för att när du flyttar på en fil så tar den vara på historien där, och när du ska merge något, antingen det är för ett annat repository eller för en annan bransch eller vad som helst, så är det väl grejt att den vet kalla filer som har brinnemma. Och det gäller faktiskt att kopiera då, så hvis du har tagit en kopi av en fil för sig passa och du möter något in i en förändring som har gjort en kopi på en av de filerna, så vill den möta den i flera. Okej, det kan bli lite komplicerat kalla räckefölje, vi måste göra ting i det, men det har faktiskt varit, jag har varit borta att göra ett nyttigt. Så där tänkte nog vara och demonstrera med ett lite större repository. Jag har varit länge med som man kan klona en gång. Limp. Jag ser som jag har det. Det är ett privat projekt som jag har på med. Kanske också det ligger här. Jag lägger med diverse filer. Jag har en ganska fin lång historia. Så jag bara mig som har jobbat så stort sett. Inte så mycket här medan jag får lite branching. Eller så jag får börja jobba på andra plattformar. En bransch eller sånt. Okej. La meg, det jeg tenkte å vise nå, var egentlig hva du kan gjøre hvis du, jobber med et idé. Nå skal jeg prøve her. Okej. La oss si at jeg nå i dette prosjektet har lyst til å rinne meg fil. Eller en klasse egentlig. Nu har jag en source. Bubbly cat. Ja. Så det är fint namn. Okej, låt säga att jag vill rinna med bitmap och göra här. Jag vill rinna en klass till pixmap för exempel. Så kan jag såklart prova att göra det här via kommando. Du har en kommando som heter rename eller move. Eller MV, rettere sagt. Da kan jeg selvfølgelig rinne meg herifra, og så må jeg oppdatere ideen etterpå. Det er litt krøkket etter. Så det jeg heller vil gjøre er å rinne meg den her. Så skjer det en del ting. Nå må jeg endre masse import statements og diverse ting. Okej, la oss se hva som skjer her. Det har kommet inn masse endringer her, som er naturlig, så jeg har endret en klasse som er ganske mye i bruk. Og så har det kommet inn en fil som man kjenner til, som ikke er lenger, da får det utropstegn. Og en ny fil som man ikke kjenner til. Og det jeg kan gjøre er, jeg kan bruke move-kommandoen. Og så har den en switch som heter after. Ja. Så den er egentlig bare sånn, den har filen har flyttet på seg, ikke flytt på filen. Det er også litt tungt da, så det jeg også tenkte det som er enda lettere. Men jeg kan ikke bare til demoen bare for å ta sett da. Så er det en RNA, tror jeg. Så du ser egentlig ikke på statusen her at det er samme fil, men du får se det når jeg sjekker inn. Så, ja. Hvis jeg nå tar opp den her, jeg vet ikke om det er stor nok skrift i den, altså, sånn er det greit. Skal du her, jeg tar litt helt nederst der. Så på den, så ser du at det er en rename from to. Så i tillegg til små endringer som ligger. Så. Men ok, la oss si at jeg vil gjøre litt større endringer nå. Jeg vil for eksempel, ja, jeg kan
vinner med hele den pakken da, for eksempel. Så vil jeg kanskje flytte litt rundt på den til kassa. Så noen første status, så får vi masse forskjellig her. Og det er litt krekket av å begynne å gå inn og finne ut alt som har skjedd. Du har en grei kommando som heter Add Remove i ett ord. Som egentlig betyr ta alt som, alle filer som er forsvunnet. De blir en, alle som er forsvunnet fra ditt lokale, eller ditt lokale working directory. Si at de er slettet. Alle de som er kommet inn, de er adda. Og i tillegg så har du den gøye switchen her. Similarity. Som klarer å gjette seg frem til hva som faktisk er vitrine nå. Og selvfølgelig, jeg trenger egentlig bare nok bokstaver til at kommandoen er unik, så jeg kan kalle den for adr. Ja, som da kan misforstås, men det er greit nok. Og så kan jeg si at hvis de er minst 90% like, så antar jeg at de er en rine. Skal vi se om det skjer. Ja, det så ut til å gå rimelig greit. De fleste var 96-97% like her. Så, da kan jeg sjekke. Da kan du ta den ST først. Kan jeg? Til for noen som ikke var fullt så like. Men du ser jo egentlig ikke hva som er en rine her, så... Du vil jo i så fall sette det som en utropstegn og... Og spørsmålet seg. Neida, for at de AdRemove, den tar alle som man ikke kjenner til og sjekker inn. Ah, ja. Så... Right. Ja. Så blir det med historien man sletter i stedet for å... Ja, da vet han ikke at det er noe renamed for han selv, så da er han bare borte, tror jeg. Så kanskje vi henter han tilbake ved å gå tilbake i historien, men det er ikke mer noe historie på ting. Så hvis han nå sjekker inn... som på den. Det er så mye mer å si om det egentlig. Men det som jeg kan legge merke til er, hvis jeg nå lager en... nei, så bare ta en touch på det. Så vil jo den, hvis jeg har tilfeldig fil her, så vil den komme opp med spørsmålstegn. Men det jeg gjør for å unngå da, altså for filer som jeg faktisk vil ignorere, det er at du har en fil som heter .togignor her. Jeg trenger ikke inn detaljer her, men her er bare det som blir ignorert. Det du skal ha et eget bilde rett og alt blir lagt i og har andre små ting her. Som en fil som blir ignorert. Så hvis jeg legger inn FU her også. Ta inn status. Så gjør det egentlig bare så mange andre på her med bare plug in nå selv. For det er faktisk en fil som jeg sjekker inn. Så hvis du skal bruke den add remove, så bør du holde ha styr på .togignor også. Du kan, men du kan også ekskludere filer fra den. Så... Vil den nå ignorere alle filer som heter FU i hele subtreen? Da tror jeg kan, ja. Hva gjør du hvis du bare ignorerer den ene filen FU? Nei, jeg er faktisk ikke helt sikker. La meg prøve. Må du vel ifra da bare den stilen vel? Jeg er litt usikker. Jeg tror det er en syntaks på den, men... Prøv med .slash foran. .slash? Ja. Ja, sånn, ja. Ja, da har vi kanskje rett i. Nei. Jeg tror kanskje det er en syntaks på den. Ja, hvis du ser, hvis du går inn i hogging i Norfile, så er det en glob ja, der. Ja, det er sant. Så du kan ha en regex-syntaks, og da tror jeg faktisk det er default. Jeg tror det er en form for regex som er default, men... Ja, jeg er ikke helt sikker. Det var egentlig nok om AdRemove, tror jeg. Ja, jeg er egentlig omtrent ferdig nå. Jeg tenkte bare å gå kjapt gjennom noen andre kommandoer. Rollback, den er sånn som du helt sikkert vil få bruk for, og så vil du antageligvis brenne deg på nå, på et sånt tidspunkt.
Den är undo är transaction. Vad nå det betyder. Det är typiskt hvis du har gjort en commit så kan du undo den en gång. Du kan inte undo flera gånger. Hvis du tar en push så sliter lite med undo tror jag för att du vill ju undo det som är på servern då. Nej, för du kan inte tvinga andra till att nej, ha rollback. Ja, då kan ju några andra leverera på land och det är säkert diverse sånt som för exempel fetch extension var en extension den består av flera transactions så då vill du bara få en rollback på den sista av dem. Och det är sån där ja, du må det, den är väldigt grej att ha kunna av och till men du må tänka lite om för du skriver. Och du kanske bara ta en undo på en rollback igen då må du ja, vita vad du ska göra för att göra den andra gången igen. Backout det är typ för att relatera en enkel ändring. Det som är lite kjekt att veta med den något som du bör veta med så man finner ett land och rollbacka här nej och back to backout på. Den är grej. Du har en version. Version 449. Okej. Det är en reverta min lokala ändring egentligen. Sån. Okej. Lagen har kommit massor för mig, det är grejt. Det som har skett nu. Faktiskt att jag har fått en ny head här. Okay. Som du ser så har jag faktiskt tre heads nu. Det är på grund av att jag har en name branch här. Kan jag komma lite tillbaka till. Så hvis jag nu ser... Jag ska ta en view igen. Det som har skett är att den backout changesetet den har blivit en direkt child av den här som jag faktiskt backar ut. Så hvis jag faktiskt det jag måste göra nu är att jag måste ta en merge igen. Ja, man börjar enkelt. Nice! Nu kan jag få lite sån här tåg kanske fälsa. Jag kan lova dig att det är värre när det är många folk som jobbar på samma killegrupper. Det ser lite speciellt ut, men det är inte något du trenger bry dig om alla detaljerna i branschen. Men ja, grunden till att jag nu har lite komplicerat är att jag har en main bransch som kom upp i hvorfor den faktiskt blir vist här nu istället för längre ner. Det är jag faktiskt inte säker på. Men uansett. Hvordan ser den här i tanken då? Jag tror det var ganska likt, men jag checkar. Med den, ja, det var faktiskt lite annan, det är samma grafen men han flyttar den ner en branschen längre ner som egentligen är mer förnuftig. Så han ska lilla av flera här. Ska vi kanske ha den flyttet? Jag måste köra. I volume view. Ja. Ja, den nyaste versionen heter TIP. Det stod kanske på ett av en av designerna, men jag har säkert glömt namnet. Det är en av de tingarna vi har kanske inte väntat sig på. Det är ju det att när du har flera heads på en gång på lokalhistoria så kanske du stod på att liksom TIP är kassas head. TIP, det är väl TIP. Den flyttar sig lite ja. På det. TIP, det är väl den sista versionen som har blivit checkat in, tror jag. Och då kan det tränga inte vara på tränken för att säga sånt. Ja. Du har inte det sånt så har du egentligen inte något trönk. Alltså du har det som du kallar för en default branch och det är väl i praxis trönk. Det får de alla flesta då men ja. den heter inte trönk som sagt. Det är lite svårt. Ja, det var käft. Jag tror mer brukar vara. Det är liksom en konvention. Fra Subversion, eller fra CVS. CVS er jo head.
Men i Subversion så kan du kalle den balle, og neste kan du kalle den rusk i stedet for trunk og branches. Jeg bryr jo ikke Subversion seg noe om. Ok, det var egentlig nok om backup til deg. Bisect. Der har du en liten kjekk kommando. Jeg vet ikke, de som har jobbet med litt kompliserte prosjekter, de har kanskje på et eller annet tidspunkt kommer frem til en bug som de ikke skjønner hvordan kan ha blitt introdusert, når den har blitt introdusert. Og den måte som jeg har sett overraskende ofte egentlig, jeg har sett en par ganger egentlig, men det som ofte ender opp med er at du begynner med å lete deg frem til dem og gå frem og tilbake i historien. Og hvis du har en ganske lang historie, så vil du gjerne gjøre det som en bisect algoritme, altså at du halvere antall chainsets mellom hver gang, for å log n chainset og sjekke. Og det er akkurat det bisect, HG bisect gjør, det er faktisk innebygd kommando. Jeg har ikke tenkt å demonstrere den her, for det tar litt for lang tid. Men jeg har faktisk brukt den selv med godt hell, funnet bugs som jeg ellers aldri hadde funnet, uten å ha vært introdusert. Så det er sånn type du begynner med at chainset som du vet er i orden, eller som er ødelagt, og så tar du et som er, altså, du vet er omvendt, altså du begynner med en good og en bad chainset, og så vil du bruke HG bisect, så vil den gi deg et nytt, en ny revisjon å teste. Når du så har testet den, og sagt ifra til om den er good eller bad, så vil den hoppe til en ny igjen, sånn at den faktisk gjør hele den der algoritmen for deg. Og den forstår branching og merging. Man har den på et eller annet magisk vis klarer å følge bransjene uten at jeg har tenkt veldig mye gjennom hva det skjer. Men det er faktisk veldig nyttig. Den har også en automatisk? Ja, den har også en mulighet for å lage et, for å kjøre et, en kommando, en sånn skript typisk, som gjør automatisk checking for deg. Og det er en type der den skriptet blir typisk er å for eksempel kompilere hele kildekoden frem til den eller den unit-testen som du vil teste, eller hva som helst. Og så er jeg anledes for nice. En sånn unit-test-greie. Men for testere så kjører den, og så sjekker man for en del testere så er jo det bare gøy. For testere så er det der et flott verktøy. Ja, det er vel kanskje for rene tester så er det kanskje ikke så aktuelt å begynne å skrive skript som kjører unit-testene, kanskje ikke. Nei, en utvikler ting, og spør jeg rett. Det er gøy å peke på og si. Ja. Nei! Tag, det er vel for så vidt opplagt for den, ja. Når du har en revisjon så vil du ha et mer fornuftig navn på enn bare en hash. Du kan bruke tag. Branch. Vil tag være read-only? Tja. Altså, da du spør om du kan oppdatere taggen, ja. Det tror jeg du kan. Jeg har ikke brukt, jeg har faktisk ikke brukt tag selv. Det er så mye subversion for å legge inn en hooks for deg. Hvis du har en fast navngivning, så vil du ha en tag for å gjøre det. Jeg tror du kan oppdatere taggen i Mikael, men jeg tror noe er sikker. Og det er også et eller annet, jeg tror det tekstene blir sjekket inn, sånn at ja, det blir kanskje litt komplisert å holde styr på, altså hvis du ikke har en, ja, jeg tror det blir deler av revisjonshistorien, så nå er det faktisk oppdateret, så kan tagverdien endre seg. Ja, uansett. Ups. Men er ikke det bare, navngiving av en bestemt? Revisjons jo, det er, men jeg tror du kan si senere at opps, denne ta med deg ideen. Ja, altså at du for eksempel tagger en versjon som her er releasen, det her er release-versjonen et eller annet, og så finner du ut, opps, da er den alvorlig bug med releaset likevel, og så fikser du den buggen, og så kan du si tagger den samme igjen. Da tror jeg er mulig, men jeg er ikke 100% sikker. Ok, branch. Ja, det er for å lage en bransj med et navn på. Det er ikke noe som jeg har tenkt å gå i detaljer på egentlig. Jeg har lest litt diverse om
det noen som anbefaler å ikke bruke name branches på noe som blir mer komplisert og heller bare lage nye kloner når du skal branche noe ut. Men vi har egentlig, brukt name branches med oss selv, og det er egentlig det er ikke så vanskelig for seg sånn, men det blir litt mer komplisert å se på historien, kanskje. Er det nettopp litt bare mellom branches? Det er jo gitt ja. Sinnskyld. Ja, nei, det typ Hvordan kan man se de forskjellige bransjene slash taggene som tilgjengelig? Ja, her har du branches. Den viser ja, hva som nyeste revisjon på de forskjellige bransjene. Tags, det har jeg ingen, men jeg tror du har jo en tipp til vi satt i en tagge. Men, veldig lik default. Mm. Det veldig lik default. Ja, det default. Men hvis jeg nå hadde sjekket inn noe på en av dem, så kan jeg bare prøve det. Woohoo! White space! Yeah. Altså, nå et tipp faktisk for en gang. Mm. Ja, nå tipper jeg kanskje litt for å videre med begrepet av til, men... Ja? Ja, men hvis du bytter tilbake til default, så jeg ikke fortsatt er det på... Ja, det bare lurt for deg. Det nok, Du har jo ikke sjekket inn den der, så... Nei. En annen ting som er greit å vite når jeg først er inne på name branches, det er at måten du lager en name branch på, det er at du først skriver HG branch. Nå er working directory nevnt som foo, men det er fortsatt ingenting i historien, altså ingenting repository som heter foo. Så jeg må faktisk endre noe. Ja, men det er ikke sjekket inn den sånn. Nei, og jeg kan ikke sjekke inn noe uten å gjøre en endre kast. Men det kunne jeg faktisk. Ja, fordi nå har du kommet til da til bransjefo. Ja, jeg var faktisk ikke klar over at jeg kunne, men det var ikke sagt. Ok, har du lært deg noe? Ja, ingen tvil endring, men jeg fikk sjekke inn likevel. Ok, da visste jeg ikke. Men da går det tydeligvis sånn. Men ja, du må, det jeg skulle si var at du må sjekke inn først, men jeg var ikke klar over at du ikke trengte å ha noe endring. Men det var jo faktisk nyttig. Jeg tror vi må endre på det i en eller annen versjon. Hva er det dette med name branches og how we be load på bare innsjekkinger? Den ting er jo testet både det å bruke kroner på en utviklingsbransj og det å bruke name branches. Og en ting med å bruke kroner som en ulempe der, det er jo at da mister vi informasjonen om hvilken bransj den utviklingen blir gjort på. Når du da gjør merging, så er det sånn at det er gjort i den samme strømmen. Det er sant. Så, ja. Godt på. Ok, et par andre kommandoer. Locate, nå får du bare alt som er her. Så husker syntaksen her, det er egentlig bare for å finne fram til filen. Jeg skriver sånn. For alle Java-filer. Skriv sånn. Så var det ingenting. Det er litt spesielt syntaks her, som jeg ikke alltid husker, men jeg tror da får jeg alt som er alle Java-filer under et spesielt direktøy på den måten. Ja. Så det er greie i kombinasjon med for eksempel sags. HG-grep, den gjør noe litt annet. Den sjekker, den drar jeg faktisk for å søke gjennom changesetten. Så hvis jeg søker... Ja, så du har et pattern, og du kan ha en liste av filer, spesielle filer du vil sjekke igjen. Så hvis jeg tar grep,
når jeg begynte å bruke image.io, for eksempel. Så får jeg en del ting her. Litt mye, egentlig. Jeg kan redusere det til et nummer til en revisjonsrange, for eksempel. 0-50. Ja, så får jeg opp alle revisjoner å sjekke inn i. Og ja, enkelt greit. Du kan også velge å inkludere og ekskludere spesielle filer. Så den kameraet er ganske kraftig for å lette seg fram i historien. Show config, den kunne jeg egentlig vise tidligere. Den er rett og slett for å printe ut hva som er den gjeldende konfigurasjonen akkurat her. Sånn at jeg får også med det som jeg får en kombinasjon av det som er globalt og definert i kart. Sånn som for eksempel paths her, den er jo den som jeg klo meg fra. Import, det er for patch, for å invitere patcher egentlig, eller changesets. Jeg tror ikke jeg skal gå inn i detaljer på den. Convert, den er for å konvertere fra typisk, eller mest vanlige brukte, når du konverterer fra andre versjonskontrollsystem, sånn som Subversion. Du kan også få med branchingshistorie og den type ting. Et annet bruksområde er å trekke ut bestemte direktorys fra et repository. For eksempel om du vil dele opp repository ditt, så kan du faktisk bruke, mener du kan bruke convert til å for eksempel hente ut et supertre fra ditt repository og lage et nytt repository. Da. Det er jo noe som du kunne bruke til å fjerne hvis du har sjekke inn svære binærfiler og som du blir kvitt. Så jeg tror, og der tror jeg også du kunne brukt clone. Så, men jeg har ikke brukt alt det der som ikke kjører, så. Ja, og så selvfølgelig hogger jeg her, den er jo basiskommandoen for alt egentlig. Det er vel egentlig alt jeg har. Så faller vi kanskje til å notere seg at det er skrevet i Python, hvis ikke jeg husker helt feil. Ja, det er skrevet i Python, og extensions over det er skrevet i Python. Men jeg har ikke kikket på kildekoden selv, egentlig, så jeg kan ikke si så mye om det, egentlig. Men det jeg kan si er at den er kjapp og greier å bruke. Og ja, ikke at det betyr noe så mye for folk i dette rommet, men den er også veldig grei på Windows. Så kjapp nok på Windows, faktisk. I hvert fall i forhold til Subversion, så er det helt annet. Og så er den forholdsvis enkel å komme som CLS og Subversion. SVN export er jo en flott kommando. SN cut er en kjempeflott kommando. Ok, jeg er faktisk usikker på hva de to gjør. Ja, export tar ut en kopi av en eller annen URL, men uten å ha med seg .svn-mappa. Ok. Det ser så fint på HG, det er typ bare å ha den HG-katalogen i ROT-katalogen, ja. Sånn at det er mye mindre arbeid å rydde opp. Så hvis du bare tar en clone og så fjerner HG, så er det et sett? Yes. HG-cat finnes det. Hva er det for noe? Cat, visste du fil? Visste du fil? Godt spørsmål. Fra da HG-cat også URL, for eksempel. Cut. The current or give. Ja. Tydeligvis. Jeg har ikke brukt den selv, men ja. Som sagt. Nei, men da bytter vi ut Subversion i morgen, da. Og så for de som skal bytte fra Subversion til HG, ja. Eller av en eller annen grunn liker Subversion-klienten, jeg vet ikke hva som er mest sannsynlig. Har du gått noe til denne her SVN HG, nei, Bridge? Gitte, så har han sånn, har
Jeg tror det kanskje finnes for mye å gjøre i dag. Det du tenker på er kanskje å... Jeg tror det er... Jeg har ikke brukt det selv, så jeg kan ikke uttale meg så mye. Men det finnes visst noen mulighet til å... Hvis du har en subversion server til å fortsatt jobbe med Git eller med Query eller lokalt, og så har lokale commits, og så pusher de som, eller sjekker inn som subversion. Men, om det går an omvendt, da vet jeg ikke, men da vet jeg ikke om jeg ser poenget med heller. Nei, men så for eksempel at du for eksempel bruker Eclipse, og Eclipse har en god subversion klient. Ja. En ok subversion sammenlignet med det du har til Roger. Ja, nei, jeg vet ikke, jeg har ikke vært borte det egentlig, men det er godt mulig. Noen andre spørsmål? Ja. Hvis du skal importere eksterne repositories, som at du for eksempel har prosjekt du gjerne bruker som en del av ditt prosjekt, men du vil samtidig følge utviklingen av det prosjektet i ditt eget. Ja. Er det mulig i dag? Godt spørsmål. Jeg tror jeg var borte i den problemstillingen, men jeg husker ikke om jeg, hva jeg kom frem til der, egentlig. Hvis det andre prosjektet i... Tenker du på noe som taler external CSV? Det kan også være jeg har borte i den. Det at du kan si at denne katalogen er egentlig en sjekker ut herfra. Det er ikke en katalog i subversjonen, eller en sånn. Så er her det bare en peker til et annet. Ja, altså, jeg vil nok heller gjort det enn å sjekke inn hele kildekoden til et annet prosjekt selv. Med mindre du faktisk skal gjøre endringer på den også. Hvis du skal ha din egen... hvis du skal faktisk patche den, så du... Ja, men du kunne jo tenkt at du hadde kunnet jobbe på den, og så visste HG det at, ja, ok, det gjør du ikke, men så kan du kjøre en HG på mitt, fordi den klonen der, ja. I tillegg. Ja. Nei, godt spørsmål. Er det mulig å importere noe til Mehura-repo uten å ha sjekket ut Mehura-repo? Men altså, du har ikke klienten da, naturligvis. Hva mener du? Du vil... Sjekke inn en fil i Mehura uten at jeg har repo slash arbeidskopien hos meg selv. Hvordan vil du sjekke inn da? Altså, nei, jeg tror om det er mulig. Ja, men... sånn lignende SN-import. Åh, sånn, ja. Jeg er usikker på om den importkommandoen faktisk jobber... Jeg tror kanskje... Spørsmålet er, hvis den importkommandoen jobber direkte mot et repository, så er det kanskje mulig. Du kan nemlig... Du kan klone uten å lage en working copy. Men da, jeg vet ikke om det er en nøyaktig svar på spørsmålet. Men det du begynte med, ja. Import, det er jo egentlig ganske likt. Altså, det er fordi du ikke har et remote-portør som du ser selv, så du lager et portør på den måten. Ja, men du må på et eller annet vis få inn... Ja. Ja, altså, det er jo egentlig bare inn i et pluss alt. Ja, det var det samme inn i et pluss. Ja, altså, jeg tror i praksis at du egentlig, når du har en endring som du skal ha, så må du nesten bruke noe tilsvarende push. Og da tror jeg ikke du får til uten å ha det lokalt. Men ja, kanskje. Jeg kjenner ikke til det. Men jeg er ikke sikker om jeg egentlig fikk svar på det spørsmålet ditt ifra i start. Men jeg er ikke helt sikker på om jeg skjønte... Det er sant. Ja. Og vi har egentlig ikke funnet en god løsning for det. Nei. Nei, altså det har egentlig bestått av skript som sjekker ut, som egentlig blir ganske tilsvarende SVN externals. Men jeg foretrekker faktisk skript framfor externals. Det blir for mye magi der. Det er noe
si at HG en forest extension som tillater deg å ha flere repositories og sjekke de ut i en kommando og den type ting. Som egentlig kan være nyttig av og til, tror jeg. Men, jo, de har implementert et eller annet som heter sub-repositories i Mercurial, men jeg mener man har ikke brukt det. Og jeg ikke helt sikker på om det faktisk... Jeg tror det var litt redusert funksjonalitet fra Forest, muligens. Så jeg har egentlig ikke vært så mye borte I den type ting. Ja. Men det jo egentlig det er et problem som et versjonskontrollsystem ikke kan løse alene på en måte. Altså du har flere kodebaser du gjør med. Det ikke en fantastisk løsning på det. Men ok, jeg tror ikke jeg har noe bedre svar egentlig. Noe annet? Ja, det et godt spørsmål. Godt spørsmål, og da kan jeg egentlig ikke svare på. Jeg har ikke brukt Git nok til å uttale meg. Jeg vet jo noen forskjeller da. Det jo den som alle snakker om jo at Git har, I stedet for å ha move rename, så har den noen sånne her magi for å gjenkjenne filer som likt når du merger. Så du slipper explicit si at noe har renamet seg og eller flyttet seg. Kan sjekke her størrelsen på ting. Ok, nå har jeg 52 megabyte her. Og så har jeg toget 33, ja. Så faktisk så repository litt større enn Working Directory, for 52 jo inkludert. Men nå har jeg gjort den stygge tingen og sjekket inn litt binærfile her. Så de får ikke... Når jeg så har slettet noen binærfiler og sjekket inn noen nye binærfiler, så det jo ikke så mye... Mercurial kan gjøre med det, liksom, så, ja. Men sånn generelt sett, så tror jeg faktisk, hvis du bare sjekker inn tekstfiler, at repositoriet vil bli mindre her enn Working Directory også. Opp til et visst punkt, selvfølgelig. Ok. Jeg er ikke sikker på størrelsen din, men jeg tok sjansen på en hel. Ja, det jeg sikker på.